Klokka 7 om morgenen, onsdag 29. september 1971, på dagen 300 år etter at grev Ulrik Fredrik Gyldenløve grunnla byen og grevskapet, plukker morgendagens ivrige larvikensere løst jubileumskrukk på Bøkkefjellet. Klokka til urmaker Østland nederst i Nansetgata viser presis 11, da kongefølget varsles oppe ved rutebilsentralen. Motorsykkelpoliti i gata eller ikke? Her gjelder det å skaffe seg god plass til å ønske Hans Majestet Kong Olav den 5. et Larviks varmt velkommen til byen. God kontakt mellom konge og folk ned til herregården. Og da rundturen i byen tok til, var Reidar Hansen med verdig ordførerkjede på trygg plass ved siden av majesteten. Første naturlige stans Larvik sykehus, der ikke alle hadde anledning til å hilse på kongen. Få minutter før ankomsten hadde jordmor Elsa Island Sørensen tatt imot jubileumspiken, fru Nina Rable Johansens tredje barn. Fra Langestrand hjelper til med å dirigere trafikken. Så ned mot Skottebrygga. Dagens admiralskip med elegante silhuetter mot Langestrand. Besøket gjaldt Sjøfartsmuseet, veivisere Wilhelm Staer og Erik Arbo Høg fra museets styre. Utenfor herregården igjen. De små foran, de eldre bak. Alle med på formiddagens store historiske begivenhet. Signeringen av kongeinskripsjonen i Herregårdsfjellet. Medspillere ved begivenheten, i kongens følge. Allesteds jubileumsnærværende ordfører Reidar Hansen. Statsminister Trygve Bratteli. Vestfold-fylkesmann Olav Grove. Fylkesordfører Torgeir Andersen. Med sindige ordensvern. Som en gave fra byens barn, sa ordføreren blant annet. Har jeg den ære å overrekke byens jubileumsmedalje til den nyfødte prinsesse Märtha Louise? Hvis jeg ikke gjorde det, ville jeg skuffe mange tusen barn i byen og distriktet. På byens 300-årsdag den 29. september 1971 var kong Olav den 5. vår gjest. Vi hyllet og takket ham som idrettens venn. For norskhet i gjerning og sinn. For klokskap i krig, for visyn i fred, en konge i pakt med vår tid. Og kongen i pakt med vår tid får blomster fra jubileumspiken Toril Lund. Kongeønske til byen, fortsatt fremgang og hell. Nygravet Lågenlaks og elgmedaljong Siljan fra Treskov Fritzøe var blant rettene ved Larvik kommunes lunsj på Grand Hotel klokka 13. To korte taler ved lunsjen. Byens ordfører takket Hans Majestet for alt det han har betydd for land og folk, og overrakte jubileumsmedaljongen i gull, nummer 1. Kong Olav tegnet et raskt riss av Larvik gjennom tidene, understreket byens forbindelser med den store verden. Noe som har gitt den spennvidde og muligheter. Larvikskantaten, tekst Josef Clemens, melodi Oscar Meyer Hansen, Antonio Bibalo.